Hei! Du, så bra at du ser på safari i dag. Nå er det nesten sommerferie for oss. Dette er siste safari før sommerferien. Gleder dere dere til sommerferien? Ja. Ja. I forrige sending så gikk vi og badet etter barne-TV. Hvordan gikk det med meg da, tro? Du synes det var for kaldt, så du ikke tørte å bade. Vet du hva? Jeg synes det var så kaldt, så jeg orket ikke å bade. Har du badet henne da? Det er litt sånn med oss voksne noen ganger at vi ikke orker da. Men jeg skal bade senere i sommer. Men nå skal vi først se videre på safari, og vi skal se på deg, Elinor, når du er og besøker det siste dyret. Det gleder jeg meg veldig til. Så nå kan vi sette oss sånn godt rett, og så kan vi se på... Og så kan vi se på dyretråkket. Ja! Hva er det for noe? Det heter slamkryper. Var snål? Men hvor kommer de fra? De kommer fra Afrika. Og der vil de leve i strandzonen, eller i sånn, litt sånn sumpområder og sånn. Og så er de litt i vannet og litt på land. Hva trenger man hvis man skal ha sin dyr hjemme? Da må du ha et sånt akvari sånn som dette. Og her har vi laget det halvfullt med vann, og så har vi laget vår egen lille strand, ser du? Og så inne i hjørnet der så er det en pumpe, så den filtrerer og renser vannet. Og så har vi en varmekolbe som lager litt temperatur i vannet. Og her ligger vi på ca. 26 grader, som passer badevann. Og så har vi litt salt i vannet, for den skal ha litt salt, sånn akvariesalt i vannet. Og da har vi laget noe som heter brakkvann, og det er en mellomting mellom saltvann og ferskvann. Og, men de ser ikke rare ut, men de klatrer, og så svømmer de. Det ser nesten ut som det er hverken en fisk eller et dyr, men det er nesten som en blanding. Ligner litt på rumpetråd. Ja, litt store rumpetråd. Og så har du lyst til å se på noen andre fisker, eller? Ja. Vil du se på en fin farge, da? Se den som går der. Det heter sommerfuglsikkelide. Den kommer fra Sør-Amerika. Hvor mange forskjellige fiskere er? Ja. Det tror jeg er mange. Det er forskjellige typer fisker i hvert eneste akvarie. I noen akvarier har vi mange typer sammen. Men jeg tror vi har mange hundre forskjellige typer med fisker. Vet du hva den heter nå som det snart er 17. mai? Nei. Den heter Norsk Flaggtetra. Og den har fått det navnet etter de fargene han har bak på halen, for det ligner på det norske flagget. Og det er en tetrafisk, og det er en stilfisk som lever mange, mange fisker sammen. Det ser jeg. Nå skal vi gjøre det sånn til hånden. Hun skal få mat. Skal du prøve å se om den fanger opp eller etter fingeren din? Ja! Hvor sulten den var, hæ? Hvor lever de her da? Den sånne teter her som disse, de er nok i Syd-Amerika. Inni der er det masse i Amazonas-området. Der er det mange rare forskjellige typer fisker. Og vet du hva? Der hender det faktisk enda at de finner fisketyper og sånt som ikke er noen har sett før. Som ikke engang visste eksisterte. Det er som inne i jungler nå, som vi finner nye typer med dyr.
Jeg finner ingenting. Altså, nå har jeg leita, og jeg finner ikke det jeg leiter etter. Altså, jeg har da en ganske stor oppgave foran meg, og foran den oppgaven så vil jeg gjerne få hjelp. Og jeg har hørt om en fyr som levde for ganske mange år siden, som fikk hjelp av en eller annen. Og hvem denne vennen er, det skulle jeg gjerne ha visst. Men jeg må jo finne ut hvem denne personen er først, da. Han som hadde en sånn svær oppgave. Og hvis jeg finner han, så kanskje jeg finner ut hvem han fikk hjelp av, og da kan kanskje jeg få hjelp. Jeg skal nemlig holde en kjempestor tale foran utrolig mange mennesker, og det er sånne ting som jeg ble litt nervøs av. Men hvis jeg hadde klart å funne ut dette her, så kanskje jeg kan finne ut hvem denne kompisen er. Den personen her levde jo da for ganske mange år siden, og jeg vet at han hadde en litt større oppgave enn hva jeg har. Men jeg må finne ut dette her også. Og det står jo så mye rart i det leksikonet her. Og det er ikke det første leksikonet jeg leser, for å si det her. Og det er utrolig mye rart her. Legevakt, nei. Det skal jeg ikke. Legende, nei. Lunde, nei. Jeg lurer på om det er... Ja, det er et eller annet på M. For nå kommer jeg på M her. Og det er Mo... M-O, ja. Jo, selvfølgelig! Nå kom jeg på det. Det er jo han Moses. Han hadde en ganske stor oppgave, vet jeg. Og hvis jeg hadde klart å funne ut... Ja, her ja! Her! Her er Moses! Han levde for 1400 år før Kristus, og det er ganske mange år siden. Og han er da Israels redningsmann. Ja, det er jo litt større oppgave enn hva jeg har, men hvem var det han fikk hjelp av? Han fikk i hvert fall hjelp av en eller annen. For han Moses, han skulle også holde noen taler, og han skulle føre masse folk et eller annet sted og sånne ting, og det synes han var ganske vanskelig, for han var ganske ung, og vet jeg. Men da, hvis jeg bare, nå vet jeg i hvert fall hvem det er, så kanskje jeg kan lese et annet sted om hvem han fikk hjelp av. Og hvis jeg har en lignende venn, da kan jeg altså kanskje få hjelp. Men da gjelder det bare å finne ut hvem denne kompisen er, altså. Og hvis jeg hadde finnet det, da kunne jeg fått hjelp, og det hadde vært kjempegreit. Vokste opp ved faraos slott. Slottet var digert og veldig flott. Men Moses kunne ikke bli. Skulle hjelpe folket sitt bort, så alle ble fri. Moses ble hjelp i Siva, slik berget gutten livet.
Velkommen til nyhetene. Nå er det jo sommer, og da er det vel ikke lurt å bruke sånne luer her. Det blir veldig varmt. Fordi, og så må du pakke den ned. Jeg har ikke pakket den akkurat til jeg, da. Fordi at, ja. Og så, det er ikke, ja. Det er i hvert fall ikke lurt å ha det på. Du burde kanskje ha på knebukser, eller kortarmete gensere, eller ja, sånn som ikke sånn flis og votter og luer og dress. Og det blir alt for varmt. Nå er det mange som skal ut og kjøre på ferie. Da kan du ta med deg en kassett, hvis du har kassettspiller i bilen, eller CD-spiller. I bilen, så kan du ha med deg en av dem. Vi har en sånn kassettspiller i bilen. Da hører vi veldig mye på lydbøker. Så denne her, den liker jeg ganske godt å høre på. Den heter Mormor og de åtte ungene. Det er veldig mange unger, sånn åtte unger. Nå skal jeg fortelle en vits, og den heter Syk. Telefonen til læreren ringer. Jeg tror det er best at sønnen min blir hjemme fra skolen i dag. Han er ikke riktig frisk. Hvem er det jeg snakker med? Faren min. Dagens helsetips fra meg. Det er lurt å ta pauser når du spiller data og DS. Eller så blir øynene dine veldig slitne, sånn at du sovner med en gang. Sånn. Her har jeg lånt en DS for å vise dere. Det er ikke lurt å bruke sånn, eller at den mest at den er på. Du kan sitte og stirre på den, men det er ikke noe veldig lurt å stirre på den når den er på. Over til besøket. Hei, i dag har jeg fått besøk av Rita. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Hvor bor du? Jeg bor i Bærum, og Bærum ligger i Norge. Hvordan føler du den å være kristen på skolen? Det er ganske greit å være kristen på skolen, men det hender at noen kan erte deg. Det er ganske dumt, egentlig. Sånn at alt er helt grått og ikke en lysflekk igjen? Nei, ikke helt, men noe lignende. Så du begynner å gråte, og så føler du deg skikkelig alene og sånn? Jeg føler meg veldig alene, men jeg begynner å gråte inni meg, men ikke sånn at andre kan se det, siden da vil jeg bare erte meg mer. Hva er det du gjør når du, at dagen har vært trist og grå og sånn? Om kvelden når jeg skal legge meg, så pleier jeg å be til Gud om at neste dag skal bli en fin dag, og at alle har glemt det som skjedde på gårsdagen. Sånn at du, alt sammen er lyst, og det er ikke en mørk flekk igjen, og alt sammen kommer til å være bra og sånn? Ja. I dag har vi lært noe nytt. Om at vi kan be til Gud hvis vi føler at det er noe trist inni oss. Tilbake til studio.
dagens hilsen fra meg. Den heter Langt hjemmefra. Kjære Gud, vis meg at du er min Gud. Bevar meg på reisen. Pass på at jeg har mat og alt jeg trenger. Men mest av alt, la meg komme trygt hjem igjen. Det er veldig fint. Nå er nyheten slutt. God sommer! I dag så lager vi mat, fordi vi har tenkt å ha en skikkelig fest etterpå. Og da har vi laget sånn grillspit som er god både kald og varme. Det er ganske smart. Vi har... Nei, Elinor, kan du fortelle hva du har tatt på ganske masse druer, og de er så gode grillet. Men det er gode kalde. Og så prøver vi å sette dem opp, men nå, vet du hva, nå har vi litt mange nye på spida, så vi får ikke til å sette dem opp her nå. Ja, hvis vi tar bare litt på spida, så sitter vi. Så pynter vi det her oppe i melonen, og så blir det ganske fint til fest. Og jeg trenger en pølse. En pølse? En pølse, ja. Vi må alltid ha pølser på spida mitt. Alle pølser er gode. Sånn. Josefine, den går ikke. Kan du gjøre det? Ja. Da begynner vi å bli ferdig. Da trenger en gullerot til deg. Da trenger vi å gjøre det sånn at noen av oss må gå og pynte oss litt, for det kommer gjester snart. Og Tor Georg, kunne du tenne opp grillen, kanskje? Det kan jeg gjøre. Ja, det er bra. Og den er det ikke spist på, så jeg får ikke satt den. Kan jeg lage den til deg? Du kan lage etter meg, med litt fine farger. Da er vi nesten ferdig, og da er hobbykroken ferdig for i dag. Ja, lag en til meg, og så må vi avslutte, for vi må pynte oss. Ok. Håper du får lyst til å lage litt sånn god mat du også. Ha det bra! Ha det. Jeg lager kjempegod mat. For denne gang, vi skal ha litt ferie, ja. Og så er det sankthansaften nå, like om hjørnet, og jeg ser du har pyntet deg i dag, Josefine. Skal ha litt fest etterpå, ikke sant? Ja. Skal vi grille og kose oss? Ja. Men da jeg var liten, og jeg vet mange andre sang en sånn sommersang i barnehagen og sånn, og Elinor og Josefine, de har lyst til å synge for dere sånn helt på slutten. Skal vi høre den sommersangen? Sommer kommer, sommer kommer, sol og regn og latter og sang. Sol og regn og latter, ha ha ha, latter, sol og sang. Jeg gleder meg til å ha ferie og grille og kose meg. Da håper jeg du får fin ferie, og at vi ses til høsten. Det håper jeg, ikke sant? God sommer! God sommer! Takk for oss! Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra!
takk for i dag. Nå skal vi hjem, men først en avskjedsklem.